God dag. Mitt navn Tobias Sæther. Jeg forsker på Ukraina ved Stabsskolen ved Forsvarets høgskole. Holder på med å se på mobilisering av sivilsamfunnet og sivilmilitært samarbeid. Og i dag så skal jeg snakke litt om situasjonen i Ukraina og diplomatiet rundt, forsøket på å få til en våpenhvile og eventuelt en fredsavtale i Ukraina. Og vi skal se først litt på storpolitikken rundt, og så skal vi se litt på hvordan ukrainerne stiller seg til de prosessene som pågår. Og så skal vi se til slutt litt på konsekvensene av mulige resultater av det som skjer. Så for å gå litt inn på det første først, de siste ukene, de siste månedene etter Trump ble innsatt som president, så har vi sett at mye av fokuset har blitt rettet på de største aktørene her, på Russland og russisk-amerikansk forbindelser, og også da på Europa og europeernes, hva skal han si, litt haltende forsøk kanskje, men like fullt forsøk, ektefølt forsøk på å få til støtte til Ukraina på egen hånd. I dette viktige bildet så har ukrainernes egne posisjoner og deres styrker og svakheter ofte falt litt ut av bildet da. Ofte ikke blitt vektlagt noe særlig. Så det skal vi se litt på nå. Og det som litt interessant her, det at når Trump først ble valgt da, i fjor, så hadde han ganske sterk posisjon i Ukraina i den forstand at det var mange ukrainere som faktisk trodde at Trump kom til å være bra for Ukraina. Og det innebar også at faktisk 45% cirka av ukrainere, ifølge KIIS, det mest anerkjente meningsmålingsbyrået i Ukraina, mente at man kom til å nærme seg en slutt på krigen med Trump som president, mens kun 14% mente at fred kom til å bli rykke lenger bak i bakhevja. Så alt i alt så var altså ukrainernes syn på utsiktene for fred under Trump, de var positive før Trump ble faktisk president da for andre gang. Og så ser vi da en endring etter Trump har blitt innsatt som president, inntatt det ovale kontor. Da situasjonen endret. Og vi kan si at da Trump kom med utspillet om at Zelensky angivelig en diktator, ja, da begynte varsellampene å blinke for ukrainerne. Dette var et rødt flagg, og når Zelensky og Vance, Trump barka sammen på et vis i det ovale kontor, da var det noen ukrainere som mente at dette her var en dårlig håndtert diplomatisk krise fra ukrainsk side. Men de aller fleste ukrainere, ser det ut som, mente at Trump og Vance sin håndtering av Zelensky, som da var på besøk hos sin viktigste partner, var uakseptabel, og at Zelensky på en måte hadde gjort det han kunne, håndterte på den måten han måtte. Så dette her kan vi se på meningsmålinger, at støtten til Zelensky, den har økt som følge av, i etterkant i hvert fall, av disse situasjonene i det ovale kontor, utsagn som Trump har hatt, som har blitt oppfattet som russiskvennlige, på russiske premisser på et vis, selv om det Ukraina da, som angrepet. Så det som litt interessant her da, det at Zelenskys støtte i etterkant av seansen på det ovale kontor, den har økt ganske kraftig. Den har økt til 67%. Det den sterkeste støtta Zelensky har hatt på lang tid. Vi må tilbake til 2023 for å finne tilsvarende tall på det. Så ser vi at det også har vært parallelt en samling om Zelensky som en representasjon av
den ukrainske forsvarskrigen, og det ser vi på at det sterk støtte til at også opposisjonen, for det finnes altså en politisk opposisjon i Ukraina, selv om det krig, at den har samlet seg også om at her må det være en nasjonal samlethet under krigen, og at det blir vektlagt da. Så det på en måte motstanden mot forsvar av landet, det havner her høyere i prioritet enn partipolitikken. Og det har vi sett vektlagt nå igjen med økende styrke etter Trump har, lefla med russiskvennlige på en måte retorikk, russiskvennlig måte å tenke rundt denne her konflikten på. Da. Det på en måte det ukrainske perspektivet på dette her. Og så det jo da disse vanskelige spørsmålene knyttet til hva kan ukrainere akseptere, hva kan de kjenne seg igjen i når det kommer til konsesjoner, når det kommer til kompromiss inn imot en avtale med Russland. Og det aller viktigste for ukrainerne her, det å sikre en varig fred, at man ikke havner i en situasjon der militærmakt kan brukes igjen, der man blir angrepet igjen. Så derfor så gjøres det meningsmålinger som jeg følger med på. Det da KIS som gjennomfører et anerkjent ukrainsk meningsmålingsinstitutt, og det gir et inntrykk av hva ikke alle ukrainere mener, men hva et flertall av ukrainerne mener for øyeblikket. Og der det 4 momenter som kommer igjen som ukrainerne, som et flertall av ukrainere framhever. Et moment her, det fortsatt militær støtte fra partnere, fra USA og eller Europa. Moment 2, det at man ønsker å opprettholde uavhengigheten i forhold til å kunne velge politikk selv, i forhold til å kunne føre en selvstendig utenrikspolitikk, og kunne føre en selvstendig innenrikspolitikk som ikke diktert fra russisk side. Punkt 3, det at man ønsker seg EU-medlemskap, helst nå, men på sikt, om ikke mulig akkurat nå. Og punkt nummer 4, som også svært viktig for ukrainerne, det at man i prinsippet ikke ønsker å tape territoriet til Russland, heller ikke territoriet som nå under russisk kontroll. Så jo dette her posisjoner som ganske ulike de russiske posisjonene. Russland har gått til angrep på Ukraina, ønsker seg politisk, helst også militær kontroll over Ukraina. Så ser vi at for ukrainerne så det sånn at sikkerhetsgarantier og fortsatt militær støtte, det gjør at flere ukrainere kan akseptere og avstå territoriet. Så det betyr at dersom Europa, USA ønsker å fortsette å støtte Ukraina og legge til rette for en fredsavtale som har støtte for ukrainere, for europeere, for USA, så blir det svært viktig å sørge for fortsatt militær støtte, og helst også solide sikkerhetsgarantier. Det øker støtten i den ukrainske befolkningen for en fredsavtale eller en våpenhvile som innebærer territorielle konsesjoner, sånn sett. Det ukrainske sivilsamfunnet har en tradisjon for å gjøre motstand om det opplever at ukrainsk politikk ikke representerer dem godt. Ukrainske sivilsamfunnet nå aktivt engasjert i støtte til de militære styrkene. Mest kjente eksempler på dette her fundraising, bygging av droner og annet utstyr som brukes ved fronten. Så ukrainske sivilsamfunnet har en forhandlingsposisjon. Ukrainske regjeringen og ukrainsk politisk ledelse vet dette godt. Og vi har også en situasjon med
1 million mann cirka i Ukraina under våpen. De ukrainske væpnede styrkene har økt kraftig i størrelse siden 2022. Så det gjør at det en felles interesse for europeere, for ukrainere, at befolkningen og Ukraina i stort føler seg representert ved en fredsslutning eller en slags varig våpenhvileavtale. Så det gjør at ukrainsk politikk vil ikke akseptere en hvilken som helst fredsløsning. Og da vi over på konsekvensene her. Sånn litt overforenklet så kan vi si at det 3 mulige veier videre nå. Det ene at forhandlinger brytes, at man ikke får på plass rammeverket for seriøse forhandlinger om en fredsavtale. Mulighet nummer 2 at man får en fred på russiske premisser. Og mulighet nummer 3 at det en mer balansert fred. Da. Mulighet nummer 1 det at forhandlingene skjærer seg før man kommer til en løsning. Det vil altså innebære at avstanden mellom partenes posisjoner, ukrainske posisjonen, russiske posisjonen, så stor at man ikke klarer å komme til en enighet. Og det vil da skyldes at Russland insisterer på både å beholde territoriene man har nå, og eventuelt å få kontroll over territorier man ikke har militær kontroll over, men som man formelt sett har deklarert at russiske likevel. Og det vil innebære at den russiske posisjonen, som altså at sikkerhetsgarantier fra vestlige land ikke aksepteres, og man ønsker altså å legge en slags politisk bomb på Ukraina. Og på ukrainsk side, at man ønsker å drive Russland ut av territoriet man nå har kontroll over, og at om ukrainerne da skulle insistere på at man ønsker det da. Så mulighet 1 altså at posisjonene til de to partene så ulike hverandre at man ikke klarer å gå videre med forhandlinger, og da må fortsette å krige med store lidelser til følge. Mulighet nummer 2 altså en varig våpenhvile eller en fredsavtale på russiske premisser. Det vil innebære at Russland får opprettholde kontrollen over territoriet som de har nå, muligens enda større områder enn de har kontroll over nå. Det vil innebære at Ukraina ikke får troverdige sikkerhetsgarantier, at den militære støtten til landet forblir uviss, i hvilken grad man vil få støtte videre. Og konsekvensen av dette her vil være at Russland opplever at man har lyktes med militær aggresjon, at politisk militær kontroll over i hvert fall deler av Ukraina har lykkes. Og for ukrainere så vil dette være et veldig tragisk scenario. Det vil innebære en følelse at krigen ikke har at forsvarskrigen ikke har på en måte båret de fruktene den kunne og kanskje burde gjort. Det vil innebære betydelig grad av usikkerhet og trolig også ustabilitet innad i Ukraina. Det vil innebære muligheter for store partisanvirksomhet i russisk kontrollert område, sjanser for en slags borgerkrig, splittelse internt i landet knyttet til hva man da gikk med på og ikke gikk med på. Og så vil det innebære en usikker situasjon for Europa i stort, fordi det prinsippet som man har støttet Ukraina basert på nå, har vært at aggresjon ikke skal lønne seg, og at man derfor samler seg rundt Ukraina fra europeisk og amerikansk side. Og hvis man skulle gå inn på en avtale som på Russlands premisser, ja, da vil man ikke ha sendt det signalet man ønsket å sende om at angrepskriger ikke kan lønne seg. Men så det da det momentet som slår inn her, at ukrainerne
de har også kort på hånda. De har væpnet styrker med cirka 1 million soldater i. De har en våpenindustri som betydelig, men de riktig nok avhengig av støtte fra utlandet for å komplementere, for å på en måte få maks utbytte av systemet sitt. Så det vanskelig å se for seg at ukrainerne vil akseptere en sånn type løsning da. Da måtte det på en måte skjedd et eller annet som hadde satt ukrainerne i en markant dårligere forhandlingsposisjon enn det de har nå. Mulighet nummer 3 altså en forhandlingsløsning som en slags balansert løsning der angriperen Russland får beholde for eksempel de territoriene man har kontroll over i dag, men der ukrainerne får lovnader om enda sterkere støtte dersom man skulle blitt angrepet igjen, og der også dette her skjer parallelt med at man opprettholder den militære støtten til Ukraina på et høyt nivå da. Og eventuelt også ting som EU-medlemskap på lengre sikt og sånt, selv om dette vanskelig å koble til politiske forhandlinger, til diplomatiet. Og dette vil være en løsning som på en måte som gir ukrainerne fred, selv om man fortsatt traumatisert. Nå vil da ha Russland nærmere seg enn det man hadde tidligere. Og så vil det gi Russland en følelse av at man har oppnådd noe. Det vil gi Putin en mulighet til å selge inn enkelte seire her som store seire. Men utfordringen her at det vanskelig å se for seg særlig at Russland vil akseptere en sånn type løsning, rett og slett fordi man har lagt så mye politisk kapital og militær styrke ned i denne potten allerede. Så det vanskelig å se for seg. Men det på en måte 3 mulige scenarioer som utkrystalliserer seg nå. Siden denne videoen ble spilt inn, så har sjansen for en våpenhvile i Ukraina synket ytterligere. Det veldig synd, men det ikke overraskende. Så det mest sannsynlige på kort og mellomlang sikt nå, det fortsatt krig i Ukraina. Og det da viktig at fremtidige fremstøtt bygger på realistiske forståelser en realistisk forståelse av hva Ukraina og Russland kan akseptere. Det har da ikke Trump-administrasjonens framstøt gjort i stor nok grad. De var preget av hastverksarbeid og en litt for dårlig prosess med veldig sterkt fokus på at man bare skulle få til en fredsavtale, koste hva det koste vil. Og så vil da Europa fremover kunne medvirke til hvordan freden blir på lengre sikt. Fordi, som en rekke europeiske ledere har sagt da, gjennom hele denne her krigen, og før også, at enhver krig avsluttes på forhandlingsbordet med diplomati. Det kommer også denne krigen her til å gjøre. Det kommer trolig ikke til å skje på en god stund enda, men hvordan den freden da vil bli, om det vil bli alternativ 2, en fred på Russlands premisser, eller alternativ 3, en mer balansert fred, der også ukrainernes hovedkrav vil imøtegås. Ja, det kan europeerne gjennom sin politikk fremover velge i stor grad. Så siste ord definitivt ikke sagt, og det vel så viktig hva som skjer nå fremover, all den stund denne krigen trolig kommer til å vare en stund fremover, og da politikken man velger i den fasen viktig for å bestemme hvordan type fred som vi får da.
Fortsatt militærstøtte og løpende diskusjoner om veien til og grunnlaget for varig fred begge deler svært viktig i så måte. Takk for meg.